Ja, hola amigos. Nå har vi kommet oss til Placencia. Vi på en campingplass vi første gang besøkte i 2004. Så vi jo skikkelig veteraner på denne campingplassen. Og da det jo kanskje kjekt å komme med veteranbobil også. Selve byen Placencia, den kommer vi til å se på i morgendagens videoblogg. Men jeg tenkte bare vi skulle se litt bilder på ifra turen fra Guadalupe til Placencia. Dette her et utsiktspunkt i toppen på byen. Der jo blå himmel og sånt, sånn skulle vi tro det var veldig god sikt, men det så mye varme dis at det ikke det. Fjellet som var midt i bildet der, det som litt har forsvant ut, det har vi vært på toppen av mange gang. Der ligger Guadalupe nede på sin fjellhulle, som har blitt for liten, så den har jo sklidt litt ut forbi i alle retninger, og har dermed fått en del bakker som utrolig bratte. Rart at de klarer å kjøre med bil der i det hele tatt. Ja, så har vi forflyttet oss igjen. Vi har kommet frem til Rio Tajo og en balse de Valdecañas. Et område som heter Talavera la Vieja. Den byen ligger under vatten. Den ble offret for å lage denne store demningen, som da sikrer store deler av Extremadura vatten til jordbruket sitt. Men nå det relativt lite vatten i embalsen i forhold til normal vannstand, så byen vel gjerne ikke mer enn en sånn, kanskje 5 meter under vatten eller noe sånt. Men normalt det mye, mye mer vatten i embalsen enn det du ser her. Det kan dere jo bare søke etter på YouTube, jeg har massevis av bilder av det. Ja, disse bildene her de klipper litt dårlig, for de er tatt litt sånn i hytt og pine, og det var så varmt, og tenkte ikke så mye på redigering når vi gjorde oppdagene. Men midt i bildet der, altså rett ut forbi den tungen som stikker ut der, der ligger altså, eller lå byen, midt i bildet nå. Denne her ruinen, den flytta de for å ikke drukne den, så den er ikke opprinnelig, den sto ikke opprinnelig på denne høyden. Den sto litt nærmere byen og ville da vært under vatten. Minner litt om Diana-tempelet i Mérida. Men da viste det seg at Diana-tempelet i Mérida var jo ikke et Diana-tempel. Og dette heller ikke det, altså. Men de ligner litt på hverandre. Det er altså Rio Tajo som renner her. Ja, midt på bildet, bakom søylene der, der lå altså byen, som de offret for landbruket sin del. De bygde faktisk opp en egen nye by for de som hadde lyst til å bo der, og en del valgte å bosette seg i de andre byene rundt omkring. Jeg tror folk flest var ganske tilfreds med det tilbudet de fikk i alle fall. I Guadalupe hadde vi jo store nettproblemer. Først, etter noen få dager, så sluttet hele nettverket vårt å verke. Og så måtte vi få tilsendt et nytt SIM-kort. I mellomtiden så brukte vi ADSL-nettet på baren på campingplassen. Men det er ikke sånn som du forventet at ADSL-nettverk skulle vært. Det er vel mer sånn som, husker du ISDN, som Televerket puste på oss? Sånn, Implementations Subscribers Don't Need, så det heter på engelsk. Eller I smell dollars now. Så tregt var det. Og så det går ikke an å laste opp videoer på det, selvfølgelig. Og så når vi endelig fikk SIM-kortet i posten, så var det bare noen timer så skjedde det et eller annet med mobilnettene på alle operatører.
sånn at du fikk en hastighet tilsvarende GPRS. Det går ikke an å laste opp video med GPRS. Så derfor så ble det veldig, veldig lite blogger. Jeg måtte jo laste det opp på et litt raskere nettverk i en bar i byen, men da måtte jeg jo gå til byen og sitte på den baren og laste opp, så sånn var det. Det førte jo til at jeg måtte jo bare kutte ut og lage for eksempel sånn som VR-blogger og sånt. Så, ja, nå har ikke jeg tenkt å starte opp med det igjen før vi er tilbake i Merida. Men det var jo meningen å ha VR-blogger hver dag. Jeg har jo fått en del bidrag som jeg ikke har fått brukt. Skal vi først se litt på været i Stavanger i går? Ja, triste greier med fellesregn. Litt bedre er det i Stavanger i dag. Sånn virkelig langt bitteskudd så tenkte jeg å ta med et bildet som Arve sendte meg, som jeg dessverre ikke fikk brukt. Det var jo planen å bruke det. Men de hadde i hvert fall bra vær så ute. Ja, takk til Arve for bidraget. Bare synd at jeg ikke fikk brukt det den dagen det skulle ha blitt brukt. Jeg lar det i hvert fall på Facebook-profilen min, så noen har jo fått glede av det. Nå skal vi inn til Plasencia. Jeg kommer til å bruke iPhonen min aktiv, så dere får garantert noe å se ifra byen i morgen. Kanskje en fantastisk kjekk rulletrapp. Håper å få med den. Jeg tror at vi skal gjøre det. Jeg tror vi går den veien i dag med rulletrappen. Så før vi bare sier ha det riktig godt, så kan vi jo ta med været i Plasencia og ha det riktig bra. Ja, bare en sånn liten tilleggsopplysning for de som er interessert i været i Stavanger. Alle de videosnuttene som jeg har fått tilsendt fra Stavanger, de har jeg klart å legge inn på Vine-kanalen til Vestavisen. Jeg har jo fått lov til å bruke Vine-kanalen til Vestavisen av ansvarlig redaktør, siden jeg... Ja, det var jo jeg som skaffet den da. I en overgangsperiode på cirka en uke så var jo jeg til og med redaktør for Vestavisen. Så der finner du alle værrapportene fra hele fellesregnet. Vein, Vestavisen. Vi snakkes, nå skal vi til Plasencia.